Hei! Sitter du med en idé om et lokalt arrangement i forbindelse med Verdensdagen for psykisk helse? Da må du følge med. Her. Når du har fanget ideen, så må du sette deg noen mål. Hva er det du ønsker å oppnå? Hvorfor gjør vi dette her? Og for hvem er det vi gjør det? Ja, hvorfor skal vi markere Verdensdagen? Tall fra Folkehelseinstituttet viser at omtrent halvparten av oss vil oppleve alvorlige psykiske problemer i løpet av livet. Derfor er det viktig å sette fokus på de mange ulike temaer og områder som berører vår psykiske helse. Slik at de av oss som får psykiske problemer skjønner at de ikke er alene, tør å snakke med noen og tør å søke hjelp. Nå må du finne ut hvem som skal være med, og så må du kontakte dem. Sett sammen en arbeidsgruppe, fordi det er mye morsommere å jobbe sammen. Man får til så mye mer når man er flere. Velkommen til møte alle sammen, og så utrolig bra at du har lyst til å være med og lage et arrangement på Verdensdagen for psykisk helse. Når du har samlet ditt team, så er det viktig å kartlegge hva hver enkelt kan bidra med, og hva trenger dere hjelp av eksternt. Hva skal det hele koste? Og så er det viktig at dere gjør det hele realistisk å gjennomføre ut ifra de ressursene dere har tilgjengelig. Vi trenger også et bra lokal, som kunne romme 100-150 mennesker. Ja. Kunne du sjekke ut noen lokaler? Jo, det fikser jeg, vet du. Så bra, kjempefint! I tillegg til teamet så kan det være noen i næringslivet eller organisasjoner som kan være interessert i et samarbeid. Kanskje det til og med kan få noen til å sponse arrangementet. Nå har vi kommet ganske langt i planleggingen av vårt arrangement, men det vi trenger å få oversikt over nå er økonomien. Sjekk om noen i gruppa di kan tenke seg å sette opp et aldri så lite budsjett. Er det noen av dere som kunne tenke til å ta ansvar for et budsjett? Det kan jeg gjøre, Jan-Erik. Et budsjett er helt nødvendig om dere skal søke støtte til arrangementet. Verdensdagen kan nemlig bidra med pengestøtte til gode arrangement. Disse pengene kan dere søke om på vår nettside. Når du har lagt ned masse jobb i planleggingen og tilretteleggingen av et fantastisk arrangement, da må folk få vite om det. Da er det lurt å ha en plan for hvordan det hele skal markedsføres. Nordmenn er storforbrukere av sosiale medier. Derfor anbefaler vi at dere bestemmer hvilke sosiale plattformer dere ønsker å bruke til markedsføring. En blogg og en nettside kan også være gode kanaler for å spre informasjon. Dere kan også bestille materiell gratis på verdensdagen.no. Og vi kan hjelpe dere med gode råd på hvordan dere kan kontakte journalister for å få eksempelvis lokalavisen til å lage en sak på arrangementet deres. Sånn! Og når du har gjort alt dette, da er du ferdig! Nei, det er ikke. Det er da det starter. Det er nå morra begynner gjennomføringen. Og den skal skje på Verdensdagen for psykisk helse, som er 10. oktober. Jeg må bare si én ting til. Når dere har gjennomført deres fantastiske arrangement, vær så snill, lag en liten evaluering. Den behøver ikke være lang, men la den inneholde. Hva kunne vært gjort annerledes og bedre, kanskje? Og hva fungerte faktisk veldig bra? Husk at deres erfaring og tilbakemelding er et viktig verktøy for alle oss andre.